En, to, kjør! Vi er i gang på første forsøk med 14. løp, V4 tredje avdeling. Igjen Grytting Knerten naturlig nok i føringen som eneste strekhest. Best i gang av 20-metershestene nummer 2 Snonsøy Balder og 3 Eva Maria. Følges av 4 SKs Nordstjerne. Fra 40-meteren så er nummer 6 Bekkestjernen best i gang. Har bak seg storfavoritten 5 Skjeggesvarten, og så avslutter nummer 7 Jan Livar. Nummer 1 Grytting Knerten jaktes på av nummer 2 Snonsøy Balder, som har en 3-4 lengder fram i øyeblikket. Vi har passert første 500 meter på 32,3. Slett ikke all verdens innledningstempo det, og da er også nummer 2 Snonsøy Balder oppe i rygg på 1 Grytting Knerten. Straks kontakt også for 3 Eva Maria og 4 SKs Nordstjerne. Et par lengder bak sistnevnte har vi nummer 6 Bekkestjernen. To lengder bak den igjen, 5 Skjeggesorten, og så er det 7 Jan Livar som skygger Bekkestjernen. Alle hestene på lang rekke. Veronica Bugge går ut et spor med 5 Skjeggesorten. Da går også Thomas Mjøen foran med 6 Bekkestjernen, foran denne igjen med 4 SKs Nordstjerne. Satser innvendig gjør Dag Sveinung Dalen med 7 Jan Livar. En Grytting Knerten passerte 1000-meteren på 31,4, har runden igjen til mål nå. Får etter hvert opp til seg nummer 4 SKs Nordstjerne, som da har bak seg 6 Bekkestjernen og 5 Skjeggesvarten. Ut på siste bortre langside med nummer 1 Grytting Knerten. 4 SKs Nordstjerne utvendig, 6 Bekkestjernen, 5 Skjeggesvarten og bakerst 7 Jan Livar. I lederyggen 2 Snonsøy Balder, 3 Eva Maria i tredje innvendig. Så er det bevegelser i feltet. Det er 5 Skjeggesvarten som er ute i tredje spor. Da vil vel, ja, det er vel bare Skjeggesvarten nå som er ute i et slags tredje spor, tror jeg. 4 SKs Nordstjerne ser ut til å ha tak i lederhesten, 1 Grytting Knerten. 6 Bekkestjernen klar til angrep, bak denne igjen 5 Skjeggesvarten ute i tredje spor. Ute i tredje spor også med 6 Bekkestjernen. Jan Livar ser vel ikke ut til å ha så mye å by på i dag. 4 hester i bredden tidlig på oppløpet. 1 Grytting Knerten, 4 SKs Nordstjerne. Og så galopperer storfavoritten 5 Skjeggesvarten. For å se om han kan komme tilbake igjen. Det er 4 SKs Nordstjerne mot 1 Grytting Knerten. Det er 2 kjempesmeller i V4. Ytterst i banen kommer 5 Skjeggesvarten tilbake, men det blir 1 Grytting Knerten som holder unna. 2,7% er den vinner for Arve Schoner.